Også fra Bekkelaget, Bulgaria, Jon Martin Løken, Canada kommer. Martin Andersen fra Hagavåge, Tjekkia er neste. Ella Strøm Eriksen, Estland, Karianne Løken. Finland, mine damer og herrer. Frankrike kommer ned. Josefine Haraldsen Hagavåge. Tyskland, Harald Hagensmith. Italia, Nils Almenberg. Japan. Og litt applaus, folkens. Korea, Martha Horn Løken. Polen! Og Russland! Slovenia! Switzerland! Det er Schweiz! And USA! Også i stakken til slutt. Her kommer Norge! Julius Strøm-Eriksen! Fra Bekkelaget-Sportsen. Stor applaus til de 17 nasjonene, mine damer og herrer. Et ordentlig brøl. 1, 2, 3, kjør i vei!